Ærede president, jeg hadde fristet å ta opp slektskap, men vi får gå til spørsmålet mitt, som lyder: for å oppfylle langtidsplanen for forskning og målet om økt forskningsaktivitet i næringslivet, er det nødvendig å legge til rette for økt samarbeid mellom akademia og næringslivet. Ved OsloMet er det et utstrakt samarbeid med regionalt næringsliv som har resultert i forskningsaktivitet som er ledende innenfor sine områder, der næringslivet og universitetet er tett sammenvevd både faglig, organisatorisk og fysisk. Er statsråden bekymret for at en avvikling av virksomheten på Kjeller vil svekke synergieffektene og samarbeidet med næringslivet? President, styret ved OsloMet skal altså i morgen behandle spørsmålet om universitetet ønsker å forlenge leiekontrakten på Kjeller. Det er styret selv som skal treffe denne beslutningen. Universitetene og høyskolene har et selvstendig ansvar for å beslutte egen studiestruktur, hvilke studiesteder en institusjon skal ha, hvordan utdanning og forskning skal organiseres, og hva som skal tilbys hvor, er en del av ansvaret til styret for institusjonen. Det er styrene som best kjenner situasjonen, institusjonens behov, begrensninger og muligheter. På generelt grunnlag så er jeg opptatt av at universitetene både skal vurdere hvordan de best mulig kan tilby utdanning og forskning av høy kvalitet, og samtidig utdanne kandidater som arbeids- og næringslivet i regionen etterspør. Universitetene og høyskolene har et ansvar for å tilpasse utdanningstilbudene til samfunnets behov. Universiteter og høyskoler har et utstrakt og tett samarbeid med regionalt og lokalt arbeids- og næringsliv. Universitets- og høyskolesektoren må ivareta og sørge for samarbeid med det regionale arbeids- og næringslivet, de regionale myndighetene og andre utviklingsaktører i regionen for å bidra til å videreutvikle regionen. Regional kontakt og innsats i ulike arenaer for samspill, eksempelvis innenfor næringsklynger, er viktig for å styrke kunnskapsflyten og utvikle evnen til samarbeid mellom næringslivet og kunnskapsmiljøene. Aktørene bør i fellesskap arbeide for at dette samarbeidet kan videreutvikles innenfor gjeldende og eventuelt endrede rammer. Ved eventuelle endringer i studiestrukturen så bør institusjonene også vurdere hvilke konsekvenser det kan få for samarbeidet med arbeids- og samfunnslivet i regionen, og hvordan samfunnsoppdraget kan ivaretas ved en endret tilstedeværelse i den regionen. Generelt så vil jeg mene at digitalisering og teknologisk utvikling fremover vil gi institusjonene nye muligheter for kunnskapsproduksjon og samarbeid med sitt omland. Universitetene og høyskolers tilstedeværelse som en kunnskapsaktør i en region handler om mer enn fysisk infrastruktur og hvor studiestedene er lokalisert. Institusjonene sin tilknytning og tilstedeværelse handler blant annet om deltakelse på arenaer for samarbeid og kunnskapsproduksjon. I langtidsplanen for forskning og høyere utdanning fra 2018 er det en tydelig forventning fra regjeringen om at universitetene og høyskolene bør ha en tydelig rolle i utviklingen av regionalt og lokalt økosystem for kommersialisering og næringsutvikling. Her vises det til betydningen av arbeids- og næringslivet i utdanningene, for eksempel gjennom praksisopphold og samarbeid om bachelor- og masteroppgaver. Slikt samarbeid er viktig for å utvikle evnen til omstilling og nytenking. Institusjonenes vurdering av en eventuelt ny studiestruktur innebærer vanskelige avveininger av hvordan ressursene best kan benyttes for at samfunnsoppdraget ivaretas, slik at de utdanner kandidater og produserer utviklingsarbeid som arbeids- og næringsliv i regionen etterspør. Jeg har tillit til at universiteter og høyskoler som kjenner kompetansebehov i sin næringsregion har de beste forutsetninger for å organisere sin virksomhet på den måten. Knut Stadtberg Strand. Ja, president. Vi må se det store bildet, noe statsråden selv er opptatt av. Utviklingen av Stor-Oslo og regionale planer peker på et stort behov for kompetanse, innovasjon og utdanning i området. Alt tilsier at behovet er at OsloMet blir og videreutvikler sin tilstedeværelse. Grunnlaget for fusjonen var å ha lik utvikling i Lillestrøm-området som i Oslo. Og fysisk tilstedeværelse vet vi er viktig for rekruttering av studenter og kandidater ut i arbeidslivet etterpå. Er det noe som tilsier at behovet er mindre nå enn da fusjonen skjedde? Strukturreformen til regjeringen var ment for å styrke akademiet også på Romerike, ikke bare i Oslo. Asheim. President, det er altså ikke slik at Kunnskapsdepartementet godkjenner saksdokumenter til styrene på institusjonene. Men det som samtidig OsloMet har forsikret oss om, og som vi kommer til å følge ned med på, det er at dersom de beslutter i styret og eventuelt avslutter leieforholdet på Kjeller, så skal det gjøres i tråd med utredningsinstruks og bygge- og leieinstruksen.
Og det betyr også at den typen hensyn må ivaretas. Så, som jeg sa i mitt svar også, så det slik at det mange måter man kan samarbeide med det regionale og lokale næringsliv og arbeidsliv på. Det altså slik at selv om det ligger nå på Kjeller, så har det jo en konsekvens på andre deler av Romerike, eller Follo for den saks skyld, det at vi har Oslo Met liggende der. Slik at jeg opptatt av at dette ikke skal gå ut over det samarbeide man har med nærings- og arbeidslivet i regionen. Men dette altså noe vi må komme tilbake til når styret har behandlet sin sak i morgen. Knut Stater Strand. Ja, president, med alle de reforhandlingene av leieavtaler som institusjonen står overfor, også i Oslo, det enormt mange usikkerhetsmomenter for arealer som institusjonen har til rådighet. Og det usikkerhet om flytting til Oslo, med tanke på studiekvalitet, studiemiljø og fysisk plass til ansatte og studenter. Derimot det trivsel blant studenter og fagmiljøer på Kjeller i dag. Så jeg lurer på hvor stor usikkerhet må studentene og de ansatte kjenne på og uttrykke før statsråden eventuelt går inn og krever tydeligere avklaringer på deres vegne for videreutvikling av Oslo Met og potensiell avvikling av studiestedkjeller. Statsråd Asheim. President, jeg har veldig stor respekt for at den typen endringer eller diskusjon om endringer som nå foregår i Oslo Met kan skape usikkerhet, både for de ansatte og for studentene. Det som viktig å si at dersom styret i morgen behandler denne saken og vedtar eller avslutter leieforholdet på Kjeller, så setter de i gang en svær utredningsinstruks. Så en av de tingene nettopp for eksempel hvilke lokaler man da har tilgjengelig i Oslo. Det også slik at det som Oslo Met har trukket frem, eller rektoren Oslo Met, det at de ønsker å redusere arealene sine, rett og slett for å få mer effekt ut av det, men dette gjelder jo for de ansatte. Så vi kommer til å følge nøye med på det, men grunnen til at det litt vanskelig å nå begynne å svare som om styret har behandlet det, at de skal gjøre det i morgen. Og det betyr at når de har gjort sitt vedtak, og det vil vi følge nøye med på, så vil vi også følge nøye med på at utredningsinstruksen følges nøye, og at det gis gode alternativer dersom de skal flytte fra Kjell.